Henrik Ødegård, jeg har jo kjent deg helt siden midten av 1970-tallet og fulgt med utviklingen din som musiker i alle disse årene. Hovedinstrumentet ditt til å begynne med var vel basstrombone, og så spilte du gitar og drev med mange forskjellige ting. Og det var vel kanskje naturlig da, når du skulle ha en musikkutdanning, at du tenkte at musikkpedagogisk utdanning med tanke på skolen var kanskje det du... var det første som du tenkte på, men så ble du kirkemusiker. Hva var det som styrte denne utviklingen? Ja, i mange av de spørsmålene du har stilt, eller kommer til å stille nå, så er det to typer svar. Det ene er noen enkelt hendelser som jeg har vært med på, og så er det dette med at jeg var heldig å treffe noen mennesker. Og akkurat når det gjelder det spørsmålet her, så vil jeg si at det var oppveksten min på Nordstrand i en menighet med et veldig aktivt musikkmiljø, som jeg gradvis ble trukket mer og mer inn i av Terje Kvam, som var kantor der den gangen, og som jo senere ble domorganist i Oslo i flere tiår. Terje tok meg med som musiker i på gudstjenester, og så begynte jeg å lede et ungdomskor, og så til slutt var jeg så heldig for å være med i dette Nordstrand kirkekor, som på 70-tallet var et veldig bra kor, og som sang alle de store, flotte verkene. Så gradvis mens jeg hadde dette pedagogstudiet, så ble jeg mer og mer opptatt av kirkemusikk, og da var det en annen viktig person som faktisk var deg, Harald, som jeg begynte å ta orgeltimer hos, parallelt med tromboneundervisningen på Musikkhøgskolen. Men så begynte du da kanskje å komponere. Jeg vet ikke hvordan det startet. Var det gjennom teoristudiene på Musikkhøgskolen, eller? Ja, og jeg meldte meg på et kurs, et sånn valgkurs som het Kirkelig bruksmusikk, som Trond Kverno hadde, og da var jeg 19 år eller noe, og da begynte jeg virkelig å bli opptatt av dette med komposisjon. En av de stykkene jeg lavde på det kurset kom inn i den forrige norske sandboka, og da var jeg liksom, synes jeg var litt i gang da. Ja. Ja, og så fikk du jo arbeid som organist forskjellige steder, blant annet var det vel da i Telemark? Ja, jeg har i grunnen hatt en organistjobb som jeg har holdt i 25 år, som er i en bygd i Midt-Telemark, men jeg startet opp i Heddal Stavkirke, hvor jeg kom litt tilfeldig, men det var kona mi som fikk studieplass der, og så på Notodden, og så fikk jeg den jobben. Og da sto det litt om meg i lokalavisen, og da etter to dager så ringer telefonen, og da er det Knut Buen som ringte fra Tuddal, og han hadde sett at vi måtte ta en prat med enten. Og det endte med at vi hadde en konsert sammen i Heddal Stavkirke. Dette var midt på 70-tallet, Hardingfjellet i kirken på den tiden. Det var litt omdiskutert ennå. Og så fikk vi rett og slett tak på Ragnar Vigdal fra Sogn til å synge. Og plutselig var jeg da midt oppe i et folkemusikkmiljø som også har satt stor preg på mitt virke som komponist. Ja, for det var jo det jeg tenkte også skulle spørre deg om, at en Oslo-gutt fra Nordstrand, hvordan kunne han bli så opptatt av folkemusikk som nå gjennomsyrer veldig mye av musikken din da? Men jeg ser jo også at det har betydd mye for de kirkemusikalske verkene du har skrevet, men du har jo på en måte også skrevet musikk som har vært beregnet mer på konsertsal og sånn. Kan du si noe om det? Ja, jeg tok jo komponistutdannelse på starten av 90-tallet. Da gikk jeg på Musikkhøgskolen igjen og tok diplomstudiet, og der fikk jeg jo sjanse til å ikke bare jobbe med kirkemusikalske og kirkelige tekster, men også andre tekster og instrumentalmusikk. Og det er noen ensembler som jeg har vært heldig å samarbeide med,
Telemark Messingensemble har skrevet en god del verker for, og Telemark Kammerorkester. Dette er regionale ensembler, men med et veldig høyt nivå, som jeg har hatt veldig godt samarbeid med, og som jeg har latt meg få veldig spennende oppdrag. Ja, og da er det spørsmål også da, når man skriver musikk, så er det jo noen som skriver musikk, og så sier de at nå skriver jeg sånn som jeg vil at det skal være, men så klarer ikke musikerne det. Men jeg har en mistanke om at du kanskje med din pedagogiske bakgrunn også tar hensyn til sånne ting når du skriver. Jeg har alltid prøvd å, ja, for eksempel når jeg skriver korstykker, så har jeg alltid, sånn at jeg må synge gjennom alle stemmene selv og merke at det er mulig å utføre. Og jeg tenkte, hvis jeg klarer det, så klarer det sikkert gode korsangere det også. Det kan gi av og til at jeg finner noen andre musikalske løsninger. Og jeg ledet barnekor og voksenkor da i flere tiår, og da får man en del erfaring i hva som er lett, hva som er vanskelig, hva som fungerer, og hva som låter like bra selv om utførelsen er enklere. Så jeg har, men de siste årene så har jeg endelig klart å skrive en del ting som jeg selv ikke klarer å utføre, og det har vært litt et mål. Når jeg visste at jeg har hatt helt eksepsjonelle utøvere, for eksempel når jeg har vært så heldig å få skrive for Nordic Voices, denne vokalsekstetten. Ja, de kan gjøre ting jeg ikke kan drømme om å gjøre med min egen stemme. Nei, når du først nevner det, så er det jo også slik at gjennom dette studiet, diplomstudiet du var igjennom, der møtte du selvfølgelig en komponist som Lasse Thoresen, som jo har vært veldig opptatt av altså både folkemusikk, men for så vidt også da opptatt av dette med kvarttoneteknikken, som på en måte har vært en bakgrunn for mange av komponistene i Frankrike. Du reiste jo da til Paris for å studere, men det var kanskje ikke først og fremst for å studere mikrotonalitet, men for å studere gregoriansk sang, for du har jo hele tiden vært veldig opptatt av kirkemusikken og det gregorianske. Ja, og den interessen kom egentlig da jeg gikk inn i Nes kirke på Gvarv for første gang, som er et utrolig kirkerom fra 1100-tallet. Og så begynte jeg å fantasere om hva slags musikk har lytt her gjennom århundrene. Murveggene og freskene er fra 1200-tallet, ikke sant? Og det gikk jeg dypere og dypere inn i, og det endte med at jeg fikk ta et studieår på konservatoriet i Paris, hvor jeg fikk fordype meg, og vi sang latinske sanger og firkantede noter dag og natt i et år. Og det har preget meg både i forhold til mye repertoar der, som har vært bakgrunn for nye stykker, men også for en ny oppfattelse av dette med rytmikken og tiden i musikken, hvor vi tradisjonell eller vanlig notasjon er jo bundet til dette med puls og fordoblinger og halveringer av notelengden, mens pulsen i gregoriansk sang, rytmen i gregoriansk sang er fri og bundet kun til teksten. Og det har ført til at jeg siden har jobbet veldig mye med avvik fra en puls i stykkene mine. Ja, og det er ganske spennende, fordi det har jo vært en tradisjon også når det gjelder oppførelsespraksis, at man da spiller musikken veldig rytmisk og eksakt. Ja. Så det har vel kanskje da også ført til at du ønsker at dine komposisjoner skal være, selv om de er notert eksakt, skal være leve av seg selv. I hvert fall de som har utgangspunkt i det middelalderrepertoaret. Og den skolen jeg gikk på i Paris, der var puls ok. I enkelte sjangre, hymnen, sang vi puls, men ellers så var det en fri, strømmende rytmikk hele veien. Noe av det siste du har skrevet er jo da Beatitude for vokalsekstett og kor. Og du er jo til og med nominert til komponistpris i år. Og
Så her det jo selvfølgelig ikke bare snakk om bruksmusikk, du har jo vært inne på det selv, men en musikk hvor du på en måte har prøvd å utfordre grensene for det som mulig, men har altså gode utøvere. Men spørsmålet jo da, det slik også at denne mikrotonaliteten, altså bruk av kvarttoner, det også noe som du skriver i annen musikk enn for et ensemble som Nordic Voices? Mye av min vokalmusikk jo for kor. Og skulle forvente at kor mestrer dette med ikke-tempererte intervaller, det ytterst få ensembler som man kan forvente av. Så jeg har ikke gjort det så mye i korsammenheng, men for solister, så både sangsolister og instrumentalsolister, har jeg brukt ikke-tempererte trinn. Ikke så mye harmonisk, slik som spektralkomponistene, men stort sett egentlig mest melodisk. Og det jo med utgangspunkt i dette norske gamle repertoaret, hvor for eksempel Eivind Groven, han kom til Oslo, og så hørte han et piano, så syntes han det låt så falsk. Fordi at hele hans toneverden var bygd på disse intervallene som man ikke finner på et piano. Og for meg har kanskje veien vært å gå litt tilbake. Og sånn, når man møter sangutøvere som synger disse intervallene så treffsikkert og så skråsikkert, det er liksom ikke avvik fra en durtersj eller måltersj, men det bare en mellomhøy tersj, ikke sant? Og det det noen utøvere som mestrer, noen få som både er gode folkemusikalsk og som kan notasjon, for eksempel Berit Oppheim en av dem, men Nordic Voices har det alle sammen. Ikke bare til norsk folkmusikk, men du kan si etnisk musikk i det hele tatt. Kan du nevne noen instrumentalverker hvor du prøver å bruke noe av dette? Mange av stykkene jeg har skrevet for Telemark Messing Ensemble bruker dette særlig i hornpartiet. For hornistene, de kan spille naturtoner ganske fint oppe i registret. Så der vil du finne det. Også i noen soloverk for strykeinstrumenter som jeg har skrevet, inspirert av latinske antifonmelodier.